Jeg ønsker å finne ut av hvordan politiske beslutninger får konsekvenser for vanlige mennesker. Du stiller opp i debatt? Det er greit. Det viktigste for meg er uavhengighet og journalistisk integritet. Dette er Aktuelle. Jeg har ikke begynt enda. Velkommen. Jeg har ikke begynt. Jeg har ikke begynt. Nei, jeg har fortsatt ikke begynt. Enda ikke begynt, altså. Det er sagt at vi lever i en tid hvor vi underholdes til døde. Vi glemmer alle våre problemer og alt som er trist og leit når vi underholdes til døde av han og han. Og særlig han. Men! Tandepopp, du svinger og ler på manesjen. Men motvekten til denne overfladiske underholdningskarusell. Svinger deg, svinger deg, kast deg på karusellen, tandepipp med pukk. Det er leksikon. Men ta leksikon sin oppgave alvorlig. Vi så nærmere på leksika. Ja, det heter det faktisk i flertall. Vi fant store huller i leksika. Ikke minst på bokstaven E. E. Ei. Der. For eksempel dette hullet. Og vi ringte uten forvarsel til Petter Henriksen, redaktør for leksikonet, med kamera til stede, og følgende samtale utspilte seg. Hva er den faglige begrunnelsen? Jeg går ut fra at dette ikke er noe glipp. For at det er kuttet ut Eia Harald, til forhold for, jeg går ut fra at du kjente dette navnet. Faglige begrunnelsen var at dette navnet er utlandet, Henriksen. Kort svar. Nei, det er fordi vi ikke er fullt oppdatert på de aller siste års begivenheter. Vi ligger nok litt etter deg. Ja, for det er nok mange som hører navnet mitt, Eia Harald. Altså, hvem var det en? Jeg har lyst til å slå opp i leksikon. Jeg må også opplyse at Eia er et slektssted, litt mindre enn Horten, men ikke mye. Og at onkel Bjarne, han har vært vararepresentant for Høyre på Stortinget på Vestfold. Så vet du det, vet du det. Ja. Jeg synes det er litt pussy, jeg går nedover her. Dere velger altså å ha med et navn som Johannes Eik. Eik Johannes. Norsk jazzmusiker, født 1964. Hvorfor kommer jazzen og knuffer ut fjernsynets forbilde? Nei. Er dette riktig politikk? Vi bør vel, herre Eia, har fått plass til begge deler i vår neste utgave. Dette. Står du selv der? Står du selv der, Pettersen? Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Så, stå på deg. Bård Tuft. Nei, han står heller ikke der. Jeg er nødt til å ta en annen telefon. Beklager. Jaså! Takk for samtalen. Jeg skulle bryte av selv, så det passer bra. Henriksen, leksikon deres. Takk. Ja. Med et leksikon med alvorlige mangler øker kunnskapsløshet. Og da ligger veien åpen til nazismen. Annen verdenskrig. Er det dette vi vil ha tilbake? Nei takk, ikke jeg. Ellers takk for tilbudet. Hvis det var et tilbud da. Takk for det. De kaller seg kunnskapsforlaget. Eller kanskje de skulle fra nå hete Onse-forlaget. Og jeg skretter i manesjen, jeg. Det var alt vi hadde. Nei, jeg hadde ikke begynt. Er du ferdig, Harald? Ja, jeg er ferdig. Nei, jeg har ikke begynt. Jeg har aldri begynt, så det gjelder ikke. Takk for... Ferdig. Ja, fint, Harald. Bra.